Hei på deg, og hjertelig velkommen som student på innføring i informasjons- og kommunikasjonsteknologi. Det navnet var så langt, så jeg tror vi bytter ut og fra med nå kaller det for IKT-MOOC. Så hjertelig velkommen til deg som har fått studieplass på dette nettbaserte studiet til Høgskolen i Østfold som heter IKT-MOOC. 160 studenter er allerede innrullert i dette studiet. Noen av dere har fått opptak på studiet IKT for lærere, som består av innføring av IKT og pedagogisk bruk av IKT. Dere er også allerede inne for både høsten og vårens emne. Mange av dere har søkt innpass gjennom, eller søkt gjennom det vi kaller for fleksibelt opptak. Dere har da fått tilgang til emne IKT-MOOC. Og hvis dere vil bruke og bli studenter på IKT PedMOOC, så er dere velkommen til å gjøre det, men da kan dere søke etter 1. desember. Men så til dette studiet da. Dette studiet starter egentlig ikke formelt opp før i uke 32, den 7. august. Men det er mulig å begynne å studere allerede nå, og jeg anbefaler deg egentlig allerede å begynne å studere allerede nå, for alt som er av innhold og alle oppgaver ligger nå ute og er klar for studering. Og når jeg har spurt studenter på foregående kull, så sier nesten 100% av studentene at dette studiet her egner seg godt for selvstudium. Så tanken er at når du er på denne siden som vi er på nå, så går du og trykker på knappen moduler, og når du kommer inn der, så kan du gå inn på de forskjellige modulene. Vær klar over at det også er noe som heter modul 0, og det er jo egentlig der vi anbefaler dere å starte. Og da går dere inn, trykker på denne måten, og så leser man innhold, trykker neste, dette kaller vi en læringssti, at du beveger deg i en sti, og her kommer det fortløpende informasjon, delvis for lesing, men også er det veldig mye videoer og oppgaver i dette kurset som skal gjøres. Og på denne måten er det du studerer. Du trenger ikke å kjøpe noen bøker. Alt du skal studere i dette kurset, det finner du her under moduler inne i Canvas-kurset vårt. Og Canvas, det er navnet på vårt LMS Learning Management System. Vi har også en Facebook-gruppe der du kan stille spørsmål. Det er facebook.com/groups/IKT-MOOC2023. Inne i denne gruppa så kan du stille generelle spørsmål om høstens studium. Du er også velkommen til å stille faglige spørsmål, men da ønsker vi at det skal være inne under diskusjoner. Og har du et spørsmål til modul 1, så vil vi gjerne at du går inn og ser hva andre har stilt spørsmål av i modul 1. Og hvis du ikke får svaret på ditt spørsmål, ja, da går du inn her, og så skriver du inn spørsmålet ditt her, og så prøver vi å svare etter beste evne. Men det er jo sånn at mange av oss lærerne, vi går jo nå ut i ferie. Så det vil være sterkt varierende hvor mye tilbakemeldinger dere får på oppgaver, og hvor mye vi svarer på Facebook og i diskusjonsforumer fram til 7. august. Men still spørsmålet, så vil du sannsynligvis bli overrasket at det er svar å få, enten fra oss faglærerne, veilederne våre, eller en medstudent som kanskje er inn og svarer på ting du lurer på. Så vi tror det er veldig lurt å ligge litt i forkant på dette studiet, og nå har du muligheten på det. Jeg anbefaler start på modul 0 og jobb deg fremover. Da er du et lite hestehode foran når vi starter opp til høsten, og det tror jeg kan være greit. Vi har satt opp et foreslag til progresjon, som du ser på skjermen her nå. Så vi anbefaler at du prøver å ligge akkurat litt i forkant, i stedet for akkurat litt i bakkant. For hvis du leverer inn i tide, så skal vi fortløpende vurdere oppgavene underveis. Så leverer du forkursoppgaven din i uke 33, så vil du få tilbakemeldinger av oss i uke 34 senest. Hvis du leverer modul 1-oppgaven i uke 34, så vil du få tilbakemeldinger av oss senest i uke 35. Og på den måten så dannes det et sikkerhetsnett, som på en måte sørger for at du kan egentlig være helt sikker på at du har stått på alle oppgaver når endelig eksamensmappe skal leveres 15. november.
Og det alt du leverer hele tiden som eksamensmappen. Her det ikke noe slutteksamen i det hele tatt. Det alle disse små oppgavene som eksamensmappen som vurderes bestått, ikke bestått. Nå ønsker jeg deg en god sommer og lykke til med starten på dette studiet.